Nasjonalbiblioteket da hadde en sånn skatt i kjelleren, det visste jo knapt ingen. Lise Lindbekk var jo reporter ute i felt omtrent fra å starte, men det som opptok henne aller mest, det var jo fascismen som vokste fram i Europa. Hun ble mest kjent for Spaniakrigen, der det første store framstøtet kom fra Franco, og av mange sett på som forvarslet på det Hitler-segnet skulle gjøre med Europa. Navnet hennes sto jo høyt på lista til Gestapo. Hun var markant, ikke bare i Norge, men i Sverige, i Danmark. Hun skrev i alle de store avisene. 50 esker. Det meste ville være kompromitterende sett med tyske auger, fordi privatliv så vel som det Lise skrev og ytra i det offentlige, var jo klart antinazistisk. Da krigen kom, så ble det gjemt på huset her, så det ikke skulle bli oppdaget av tyskerne. En del av dette materialet var jo delvis pakket inn i tyske aviser for å lure eventuelle tyske kontrollører, eller for i minste ha litt kamuflasje. Jeg husker enda følelsen med det gule avispapiret og liksom brette opp dette her. Og innimellom her, ikke sant, så lå det da både private ting og gjennomslag av artikler som Lise hadde skrevet. Enten hun måtte smugle seg inn gjennom under en ambulansebåre, eller om hun, som i dette tilfellet, kom seg ombord i en tanks, så kom hun seg ut dit det gjaldt, for hun sa hun må se selv med egne øyne, for å vite sikkert det som skjer i en krig. Krigen skulle jo koste Lise mye mer enn hun kunne ane. Hun skjønte jo, hun var de første som skjønte faren, og sa på et tidspunkt, stopper vi ikke fascismen i Spania, så står det snart på vår egen dør, sa hun på et tidspunkt til mor si. Men hun kunne neppe ane at det skulle ramme hun selv så hardt som det gjorde, for det endte opp med at hun måtte rømme hals over hodet gjennom Frankrike for å komme seg unna tysk framrykking der. Endte opp som flyktning i Algerie, senere i Casablanca. Kom seg over til USA, var flyktning alle de årene krigen varte. Og da hadde jo livet og krigen kostet Lise så mye, så hun var ganske sterkt alkoholisert, muligens traumatisert. I dag ville hun vel ha tenkt det etter de krigsopplevelsene som Lise hadde bak seg. En veldig høy kostnad, helt klart. Så ja, høy pris.